Hei på deg. I dag handler det om skole og utdanning. Du får spørsmål fra muntlig norskprøve om lærere, lekser og det norske skolesystemet. Hva kjennetegner en god skole, og hva gjør en skole dårlig? En god skole kjennetegnes av et sterkt samfunn med engasjerte lærere og studenter, hvor alle føler seg verdsatt og inkludert. Det er viktig med et trygt og støttende læringsmiljø, hvor studentene blir utfordret og motivert til å lære. I tillegg bør skolen ha god kommunikasjon med foreldre og tilby varierte læringsmetoder for å nå alle elever. En dårlig skole er preget av et usunt læringsmiljø, mangel på ressurser, dårlig kommunikasjon og manglende støtte for studenter. Det kan også være et sted hvor studentene ikke føler seg trygge eller verdsatt, og hvor lærerne ikke er engasjerte eller forberedte. Hva er konsekvensene for samfunnet hvis mange unge dropper ut av skolen? Konsekvensene for samfunnet hvis mange unge dropper ut av skolen kan være betydelige. Utdanning er nøkkelen til å få kvalifiserte jobber, så en høy skoleavbruddsrate kan føre til høyere ledighet. Det kan også føre til økt kriminalitet, da de som mangler jobbmuligheter, ofte kan venne seg til kriminalitet. I tillegg kan det legge økt press på velferdssystemet. Samfunnet kan også miste potensielle ledere og innovatører. Utdanning er viktig for et sunt og produktivt samfunn. Er lekser viktige for barn? Hvorfor eller hvorfor ikke? Ja, lekser er viktige for barn. De hjelper barn med å utvikle studieferdigheter, forbedre forståelsen av emner som er lært i skolen, og lære hvordan man kan bruke forskjellige ressurser. Lekser også lar lærere og foreldre til å overvåke barns fremgang, og gir barn mulighet til å lære selvdisiplin og selvstendighet. På den annen side, for mye lekser kan føre til stress og redusere tid for fritidsaktiviteter. Derfor er det viktig med en balanse. Hvilke rettigheter og plikter bør både lærere og elever ha i skolen? Både lærere og elever bør ha rett til et trygt og støttende læringsmiljø. Elever har rett til å motta en utdanning av høy kvalitet, mens lærere har rett til å bli respektert og støttet i sitt arbeid. Samtidig har lærere plikt til å gi passende instruksjon og veiledning, og forholde seg profesjonelt. Elever har plikt til å respektere skolens regler, delta aktivt i undervisningen og behandle andre med respekt. Begge parter har også plikt til å bidra til et positivt læringsmiljø og motarbeide mobbing. Er karakterer viktige i skolen, eller bør skoler vurdere elever på en annen måte? Karakterer er viktige i skolen fordi de gir en kvantitativ måling av studentens forståelse og mestring av et bestemt emne. De gir også motivasjon for å forbedre. Imidlertid bør skoler ikke bare stole på karakterer. Andre vurderingsmetoder som prosjektarbeid, muntlige presentasjoner og gruppearbeid bør også vurderes. Dette er fordi de vurderer andre viktige ferdigheter som kreativitet, samarbeid og kommunikasjonsevner. Er lærere og barnehageansatte de viktigste yrkesgruppene i samfunnet? Ja, lærere og barnehageansatte er blant de viktigste yrkesgrupper i samfunnet. De har ansvar for å utvikle og forme fremtidige generasjoner, noe som er avgjørende for samfunnets utvikling. De gir barna de nødvendige verktøyene for å bli vellykkede og bidra positivt til samfunnet. Videre utgjør de også et trygt og stabilt miljø for barna, som er viktig for deres trivsel og utvikling. Hva gjør du på en vanlig skoledag? Fortell om din skoledag. På en vanlig skoledag står jeg opp tidlig, spiser frokost og drar til skolen. Jeg har vanligvis 4 til 5 klasser om dagen, med en kort pause mellom hver klasse. Jeg spiser lunsj i kantinen på skolen. Etter skolen gjør jeg lekser og studerer for eventuelle kommende tester eller eksamener. Noen dager har jeg også ekstra aktiviteter på skolen, som klubbmøter eller idrettspraksis.
Før jeg legger meg, prøver jeg å slappe av litt, lese en bok eller se en film. Bør skolen forberede elevene på livet, ikke bare fagkunnskap? Ja, skolen bør absolutt forberede elevene på livet, ikke bare fagkunnskap. Fagkunnskap er viktig, men livsferdigheter, som kommunikasjon, samarbeid, problemløsning og kritisk tenkning, er like viktige. Disse ferdighetene vil hjelpe elevene å håndtere utfordringer i livet, også utenfor skolen. I tillegg vil det å lære om empati, medborgerskap og kulturell forståelse bidra til å forme dem som ansvarlige og respektfulle individer. Er det mulig å ha en skole som passer for alle? Hva synes du? Ja, jeg mener det er mulig å ha en skole som passer for alle. Det er viktig med et inkluderende læringsmiljø som tar hensyn til individuelle forskjeller. Skolen skal være tilpasset hver enkelt elevs behov, enten det er akademiske, sosiale eller emosjonelle behov. Det er også viktig at skolen har ressurser til å støtte elever med spesielle behov. Videre bør skolen fremme mangfold og inkludering, og lære elevene å respektere og verdsette forskjellene blant oss. Bør mobiltelefoner være forbudt i skoletiden? Nei, mobiltelefoner bør ikke være forbudt i skoletiden. De kan være nyttige verktøy for læring, for eksempel for forskning eller digitale oppgaver. De kan også være viktige i nødsituasjoner for å kontakte foreldre eller nødpersonell. Imidlertid bør det være retningslinjer på plass for å sikre at de ikke forstyrrer undervisningen, som å sette dem på stille, eller bruk av dem bare med lærerens tillatelse. Burde alle elever få gratis skolelunsj? Ja, jeg mener at alle elever burde få gratis skolelunsj. Det er viktig å sørge for at alle barn har tilgang til næringsrik mat i løpet av skoledagen. Dette kan bidra til bedre konsentrasjon og læring. I tillegg kan det bidra til å utjevne sosiale forskjeller, siden alle elever får det samme måltidet, uavhengig av foreldrenes økonomi. Det kan også bidra til å lære barna om sunne kostholdsvaner. Burde alle minoritetsspråklige barn få morsmålsundervisning? Ja, jeg mener at alle minoritetsspråklige barn bør få morsmålsundervisning. Det er viktig for å bevare deres kulturelle identitet og fremme flerspråklighet. Morsmålsundervisning kan også bidra til bedre forståelse i andre fag, fordi det styrker barnets overordnede språklige og kognitive utvikling. Men det er også viktig å sikre at denne undervisningen ikke går på bekostning av å lære norsk, fordi det er nøkkelen til integrering i det norske samfunnet. Burde fritidsaktiviteter utenfor skoletid være gratis? Ja, jeg mener at fritidsaktiviteter utenfor skoletid bør være gratis. Dette er fordi det oppmuntrer til fysisk aktivitet og sosialisering blant barn og ungdommer. I tillegg kan det bidra til å redusere sosiale forskjeller, da alle får muligheten til å delta uavhengig av familieøkonomi. Det er også viktig for barns utvikling å ha mulighet til å prøve forskjellige aktiviteter og finne ut hva de liker. Burde skoleflinke barn gå i egne grupper? Det er forskjellige meninger om dette. Noen mener at det er bedre for skoleflinke barn å gå i egne grupper fordi de kan lære raskere og utfordres mer. Dette kan fremme deres akademiske utvikling. Andre mener at det er viktig for barn med forskjellige evner å lære sammen for å fremme sosial utvikling og lære å samhandle med forskjellige mennesker. Det er viktig å finne en balanse mellom akademiske og sosiale behov. Burde vi innføre skoleuniform i Norge? Jeg tror ikke det er nødvendig å innføre skoleuniformer i Norge. Norske skoler fokuserer på individets frihet og selvuttrykk, og skoleuniformer kan begrense dette. Dessuten, Norge har et kaldt klima, og uniformer er kanskje ikke tilstrekkelig for å holde elevene varme. Endelig, det er viktig å vurdere kostnadene forbundet med skoleuniformer, som kan være en byrde for noen familier.
Bør barn gå klasser om igjen hvis de har for dårlige resultater? Det er et komplekst spørsmål. På den ene siden kan det være nyttig for barn å repetere et år, hvis de sliter med å forstå grunnleggende konsepter, slik at de ikke blir etterlatt. På den annen side så kan det påvirke deres selvtillit og sosiale situasjon negativt. Derfor bør denne beslutningen tas individuelt, etter grundig vurdering av barnets evner, prestasjoner og emosjonelle tilstand. Det er viktig å huske at hvert barn er unikt og krever en individuell tilnærming. Bør barn lære å skrive for hånd på skolen? Ja, jeg mener at barn bør lære å skrive for hånd på skolen. Selv om vi lever i en digital tidsalder, er håndskrift en viktig ferdighet å ha. Det hjelper barna med å utvikle finmotorikk og koordinasjon. Også, forskning viser at håndskrift kan forbedre læring og hukommelse, sammenlignet med å skrive på en datamaskin. Derfor bør håndskrift fortsatt være en del av skolens pensum. Bør foreldre hjelpe barna sine med lekser? Ja, jeg mener at foreldre bør hjelpe barna sine med lekser. Det er viktig for foreldre å støtte barnas utdanning og hjelpe dem med å forstå og lære nye ting. Men det er også viktig at barna får mulighet til å jobbe selvstendig. Foreldre kan gi veiledning og støtte, men det er barnet som skal gjøre arbeidet. Slik kan barnet utvikle selvstendighet og problemløsningsferdigheter. Bør man lære barn om personlig økonomi på skolen? Ja, det er viktig å lære barn om personlig økonomi på skolen. Dette vil hjelpe dem å forstå verdien av penger, hvordan man sparer, og hvordan man håndterer økonomiske forpliktelser. Det vil også bidra til å forberede dem på voksenlivet, hvor økonomisk forvaltning er en nødvendig ferdighet. Ved å lære barn om økonomi tidlig, kan vi hjelpe dem med å unngå økonomiske problemer i fremtiden. Er det best å gå på en liten eller stor skole? Det avhenger av individuelle preferanser. På en stor skole er det flere muligheter for ulike kurs og aktiviteter, mens en liten skole kan tilby tettere samfunn og mer personlig oppmerksomhet fra lærere. Noen studenter trives i et stort miljø med mange mennesker, mens andre foretrekker en mindre, mer intim setting. Det er viktig å vurdere både utdannelsesmuligheter og personlig komfort når man velger skole. Er det viktig å gi barna mulighet til å leke på skolen? Ja, det er veldig viktig å gi barna mulighet til å leke på skolen. Lek hjelper barn med å utvikle sosiale ferdigheter, kreativitet og problemløsningsevner. Det gir også barn en pause fra akademisk læring, noe som kan forbedre konsentrasjonen og bidra til bedre prestasjoner i klasserommet. I tillegg kan fysisk lek bidra til å forbedre barns helse og fitness. Fra hvilken alder bør elever få karakterer i skolen? Det er forskjellige meninger om hvilken alder elever bør begynne å få karakterer i skolen. I Norge begynner typisk karakterevaluering fra ungdomsskolen, det vil si fra 13 til 14 års alder. Hensikten er å forberede studentene på videregående skole. Imidlertid kan tidlig karakterevaluering noen ganger legge press på studentene. Det er derfor viktig med en balansert tilnærming. Hvordan er en god lærer? En god lærer er en som inspirerer sine studenter til å lære og oppnå sitt beste. De er tålmodige, forståelsesfulle og har en evne til å gjøre komplekse emner forståelige. De bygger sterke relasjoner med sine studenter, og er alltid tilgjengelig for å gi veiledning og støtte. En god lærer er også en som kontinuerlig forbedrer sine egne ferdigheter og kunnskap for å være en effektiv pedagog. Hvordan kan skolen og hjemmet samarbeide på en god måte? Skolen og hjemmet kan samarbeide på en god måte gjennom regelmessig kommunikasjon. Foreldre bør være aktive i barnas utdanning, delta på foreldremøter og følge opp med lærerne. Lærerne på sin side bør gi klar og regelmessig tilbakemelding om elevens fremgang. I tillegg
kan bruk av digitale plattformer, som for eksempel Eats Learning, hjelpe til med å holde foreldre oppdatert på barnets skolearbeid. Det er også viktig at både skolen og hjemmet jobber sammen for å oppmuntre til læring og utvikling hos barnet.